1000 kroner i måneden. Mye penger det. Men satser du pengene dine på trav- og galoppspill gjennom Norsk Rikstoto, som er en egen stiftelse da med enerett på å tilby hestespill i Norge, så er faktisk maksgrensen satt til 1,5 millioner kroner i måneden. Og dette har dere vært opptatt av, Olaug Bollestad, landbruks- og matminister, og for så vidt litt lottominister i denne sammenhengen, da, for dere krever da nye tapsgrenser. Skal det da harmoneres opp mot der hvor Norsk Tipping er, eller hva ser dere for dere? Nei, det er sånn at det er to hensyn å ta. Det ene er jo først og fremst å hjelpe de som er spilleavhengige. Det andre er jo faktisk også å sikre spillemonopolet, ikke vinmonopolet, men spillemonopolet. Og når Rikstoto fikk konsesjonen for å kunne være den som skulle drive med hestesportspill i Norge, så var det et krav at det skulle innføres en spille- eller tapsgrense i midlertid 2017 og 2021. Og det er den vi holder på med. Og da tenker med at det å sette den på samme måten som man har gjort for Norsk Tipping på 20 000 kroner, men samtidig så kan du ta med deg gevinst og så videre fra før og spille opp den, sånn at den har lagt et regelverk, sånn at vi skal verne de som sliter, hjelpe de til faktisk ikke tape mer penger enn de faktisk har mulighet for, og samtidig så legger en til rette for at det skal kunne være et rikstoto i Norge, det vi er redde for. Jo, men bare la stoppe deg litt på bare en sånn enkelt regnestykke, ja. Da, eller skal ikke forsøke å regne dette ut naturlig, men vi, altså, noen vinner jo fordi noen taper åpenbart, og sånn fungerer jo alt spill. Men hvis noen kan tape opp mot 1,5 million, det er jo eventyrlig mye mer enn 20 000, skrumper man ikke da inn veldig mye rundt også muligheten til å hente inn inntekter for Rikstoto sted? Jo, men det som er saken, det er at Rikstoto, de får jo både på spill, og så har vi hatt, og så har de skapt mye inntekter på det, men så har jo også staten krevet en totalisatoravgift av deg. Nå prøver vi å lage en overgangsordning med at vi gjør det som har vært utgangspunktet for at Rikstoto skulle få konsesjonen. Utgangspunktet var jo at da måtte de få en tapsgrense, og så blir spørsmålet hvor. Og vi har satt den på 20 000. Og det som er hele grunnlaget for dette, det er jo at vi er opptatt av at vi ikke skal åpne opp dette markedet, at det skal komme inn en haug med andre som vil drive med spill, som utfordrer både Rikstoto, og som utfordrer også de som sliter med spill. Men når det er sånn at noen vil si at vi skal ikke ha den grensen, så utfordrer vi jo ESA og ØS, som har gitt Norge lov til kun å ha ett spill, fordi vi skal ivareta altså den ene rettsmodellen som faktisk Rikstoto har i dette, og som Norsk Tipping har. Himanshu Gulati, stortingsrepresentant fra Fremskrittspartiet, du er med oss på linje. Hvordan er ikke dette en god idé da, å beskytte folk så ikke de spiller seg for gård og grunn? Og vi er helt for å bekjempe spillavhengighet. Det er også veldig viktig. Problemet er bare at det forslaget til regjeringen og landbruksministeren, det fører til noe helt annet. Fordi måten hestespill fungerer i Norge i dag, det er at vi har en gruppe høysumspillere, storspillere, kanskje bare mellom 100 og 200, som spiller på hest profesjonelt, i stedet for å for eksempel plassere penger i aksjer. Og denne lille gruppen spillere, de står på en veldig stor andel av omsetningen for Norsk Rikstoto. Og det er den spillergruppen vi mister med forslaget til regjeringen. Så du sier at de har mulighet til å tape 1,5 million kroner i måneden, og så går de ufortrødent videre og spiller på nytt? Ja, for dette handler jo også om hvilken rekkefølge ting skjer i. Når man plasserer penger på forskjell, blant annet på trav, så hender jo kanskje at man taper litt først, men så vinner man, og dette går opp i opp til slutt. Men overskuddet til Norsk Tipping, det går jo i dag til hele norsk hestesport. En hestenæring som står for nesten 16 000 arbeidsplasser, så vi frykter, og hestenæringen frykter, at når man nå gjør som Bollestad ønsker, så bekjemper man ikke spillavhengighet, men man sørger for at en liten gruppe profesjonelle høysumspillere heller spiller på svenske og andre lands spillselskaper, og som gjør at norsk hestenæring taper penger. Ja, styggedommen kommer fort over internett og Bollestad. Nei, nå er det sånn at for det første så nå har vi gjort et grep for at ikke hestesporten skal tape penger. Hvis den hadde, eller ikke har tapsgrenser, men har den avgiften som vi kaller for totalisatoravgiften, da hadde de fått ei inntekt, men de vil få mer inntekt med å ta vekk, nemlig å gi tapsgrenser og ta vekk den avgiften de betaler til staten.
staten. Så staten skal ha mindre i bytte mot at tapsgrensen er mindre? Ja, fordi at en ønske er ganske like mye som FRP å redde hestesporten. Men så har jeg også lyst til å si, for de som er de profesjonelle spillerne som blir beskrevne her, de har mulighet for å ta med gevinsten 365 dager tilbake igjen i tid, når de legger inn det de skal spille i dag og i morgen. Så de har en overgang, de har med seg penger, men det er ikke de som er utfordringen. Utfordringen er jo de som ikke har råd til å spille. De trenger å ha et tapsgrense, og de er det veldig mange av de som også spiller i Rikstoto, så er det en stor andel som er i faren for faktisk å få spille. La oss spole litt tilbake og gå på det med finansieringen, da, Gulati, ut fra regnestykket til Bollestad, eller poenget med å ta ned denne avgiften til staten, vil ikke det da bli igjen nettopp mer penger til sporten som trenger den? Ja, og det at man fjerner denne avgiften er veldig bra, og det har også Fremskrittspartiet ment i mange år, så vi er glad for at det nå skjer. Men det jeg føler, det er at man ikke egentlig har satt seg inn i hvordan travsport og Rikstoto fungerer. Rikstoto er trolig verdens mest ansvarlige spillselskap, og det er bra. Det vil vi at skal fortsette. Men en veldig stor del av omsetningen på Rikstoto skjer jo for utenlandske travspill. Så hvis man spiller på Rikstoto i dag, så spiller man på V86 som foregår i Sverige. Og hvis Norge innfører tapsgrenser på Rikstoto, så vil jo mange av de som spiller på Rikstoto spille på det svenske selskapet i stedet for, eller britiske selskaper. Så vi risikerer jo at det eneste vi gjør er at spillerne som vil spille stort og spille profesjonelt, de velger svenske nettsider eller britiske nettsider på samme måte som vi har sett med Norsk Tipping. Jo, men poenget er vel ikke at folk ønsker å tape mest mulig. Folk ønsker vel stadig å vinne mest mulig, og det er jo tapsgrensen man først og fremst regulerer her, Gulati. Ja, og det er jo bra at folk taper mindre, og hestesport er heldigvis også det man kaller grønn sport, altså ikke spillavhengig, men man tar ikke innover seg at mange av de, eller en liten gruppe av de som satser mest på hestesport, de satser på dette som nesten et profesjonelt yrke. Og de er med å finansiere hele norsk hestenæring. Okay, ja, det har du nevnt. Det må du ta svaret til slutt. Men det som er hele saken, det er jo at FRP ønsker jo egentlig ikke at vi skal ha et spillemonopol. Dette er jo bare en del av det de ønsker. De ønsker jo ikke det, og da, hvis ikke vi innfører en tapsgrense... Som bryr seg ikke egentlig om transporten. Nei, sånn utgangspunktet så har ikke vi har gitt et lov om at skal vi ha et spillemonopol, så må vi også ha et tapsgrense. Det gjelder for å kunne ha et spillemonopol gjennom ESA og EØS. Og når vi har gitt en konsesjon ut ifra det, hvis ikke vi har det, så kan ESA si, vet du hva, dere får ikke et spillemonopol, dere får åpne for alle andre aktører som ønsker å gi tilbud på spill. Og da ødelegger det både for Rikstoto, og det ødelegger for de som trenger at vi hjelper dem med å ha et tapsgrense. Jeg bryter da om 20 sekunder, Gulati, men har du flere agendaer her? Nei, altså vi er for en annen innretning i spillmonopol, men det er ikke det denne debatten handler om. Dette handler om finansiering av norsk hestesport, og det er en grunn for at hele hestenæringen, i likhet med FRP, er bekymret for at dette forslaget gjør at norsk hestesport får mindre i årene fremover. Da sier jeg pro, og så blir det ikke alt for trav. Helt til slutt her, Himanshu Gulati, stortingsrepresentant fra FRP, og landbruks- og matminister Olaug Bollestad fra Kristelig Folkeparti. Vi er tilbake igjen med ny